Her er den første av testene som skulle gjøres. Den handler om hydrokarboner fra side 150 til 155. Når jeg gjennomfører testene, så jeg får de se hvordan man svarer, og hvorfor man får de svarene man får. Første spørsmålet handler om livskraftteorien. Det var jo sånn at han Friedrich Wöhler klarte å lage urinstoff i 1828. Men før det så trodde man at hvis man skulle lage de stoffene som fantes i levende organismer, så måtte man ha levende organismer til stede. Men Man klarte altså å lage urinstoff uten at det var noe levende til stede. Og seinere så klarte man jo å lage veldig mange andre stoffer som man regna som organiske. Da. Så riktig svar på den første oppgaven er livskraftteorien. For det det neste spørsmålet så er det sånn at Mellom karbonatomene og hydrogenatomene så er det elektronparbindinger. Elektronene de opererer i par, og hydrogenatomet har kun ett elektron rundt seg til vanlig, og karbonatomet har fire. Så For at de her skal kunne slå seg sammen til et molekyl, sånn som metan, da, så må de dele på elektron. Og Da blir det sånn at hydrogen opplever, eller liksom det føles sånn for hydrogen at det har to elektroner, og for karbon så føles det sånn at det har åtte elektroner. Og På den måten så får de fylt opp ytterskadene sine. Så Riktig svar på denne oppgaven er elektronparbindinger. Det var litt sånn. Hvilke grunnstoffer finnes i hydrokarboner? Ja, Det fremgår av navnet, hydro det er jo hydrogen. Og karboner det blir jo da karbon. og Det er kun de to som finnes i hydrokarboner. Hvilke to av disse typene stoffer er hydrokarboner? Det var jo det vi lærte om hydrokarboner, at det er alkener, alkaner, alkener, alkyner og også sykloalkaner. Da. På denne er det alkaner og alkener som er riktig. Et av disse stoffene har ei trippelbinding mellom to karbonatomer. hvilket? Milket. Ja, trippelbinding, det ser man på slutten av navnet, med at det står yn. Hvis det er bare er enkeltbindinger, så slutter navnet på an. Hvis det er ei dobbeltbinding, så slutter navnet på en. Hvis det er ei trippelbinding, så slutter navnet på yn. Og o-lær er ikke riktig, for det er jo alkoholer de må ha i oh-gruppe. Så riktig svar er det er propyn. Hvor mange karbonatomer er det i molekylene til alkanet som kalles for pentan? Hvis du ser på tabellen i boka, så ser du at det er eh, hydrokarboner, alkaner med fem nei, karbonatomer, som har Navnet pentan, eller pent eller penten, pentyn. Så Pent eller penta det betyr fem. Du har det også i navnet pentagon. som betyr femkant, som er navnet på forsvarsdepartementet i USA. Kan man kjenne lukta til reinen propangass? Nei. Hvis propangassen er rein, så kan du ikke kjenne lukta. Alle de her alkanene som er gassa. I en sånn propanboks eller sånn propanbutanboks som man bruker på naturfagrommet, så vil du kjenne lukt. Men det er fordi det er tilsagt en kunstig lukt her, for at man skal kjenne om de her gassboksene lek. Så riktig svar her er at ren propangass, det kan man ikke kjenne lukta til. Svaret er nei. Kan man løse opp bensin i vann? Nei, det går ikke an. Bensinen vil flyte oppå vannet. De blander seg ikke. Du kan røre rundt så mye du vil, men til slutt så vil bensinen flyte til topps og vannet til bunns. Så er det å sortere alkanene etter hvor mange karbonatomer de har i molekylet. Ja, det er tilbake til den der tabellen som står i boka. Det stoffet de her som ikke står i tabellen, det er dekan. Dekan det har ti karbonatomer. Så Det skal stå nederst. Metan har ett karbonatom skal stå øverst. Så har vi flere navn her. Den som kommer etter metan, er propan, som har tre karbonatomer. Så kommer heksan, som har seks karbonatomer. Heptan har sju. Oktan har åtte. Og dekan, som sagt, har ti. Så det her er riktig rekkefølge på. Metan kalles for en det er en tørrgass. og Grunnen til at det kalles tørrgass, det er det at det er veldig vanskelig å få den over i flytende form. I en propanbeholder eller en sånn gassbeholder hvis du rister på den, så hører du at det er væske oppi den. og det er kun to sånne hydrokarbongasser som, Alkanaer som du kan få over i væskeform såpass lett at du får det inni en sånn boks, og det er propan og butan. De kalles for våtgasser. Mens metan og etan, de to første, som har én og to karbonatomer, kalles for tørrgasser. For de er vanskelig å presse sammen og få til å bli til væsker. Navnet til stoffet på bildet er Ja, det første du gjør, det er å se om hvor mange karbonatomer du har. Her har vi en, to, tre, fire. Så Her må navnet være noe med butt. Siden det er ei dobbeltbinding her, så må navnet slutte på én. Så navnet på dette stoffet er butt-1. Det er den som er riktig. Hva kalles den typen formel som står til høyre for navnet til stoffene på bildet A? CH4, CH2H4, de her kalles for molekylformler. Der står det bare hvor mange atomer det har vært slag. Det står ikke hvordan molekylet er bygd opp. Hvis du har en sånn tegning av hvordan molekylet er bygd opp, så kalles det for en strukturformel. Men de her formlene kalles for molekylformler. altså molekylformel er riktig på det noe. Som du ser, så får man da 22 poeng og alt riktig. Det var den testen.